Kan jeg ta en nå? Ja vel. Denne kommer ifra... Hva står der? Orasvalpen. Ja. Orasvalpen? Orasvalpen, ja. Er ikke noe hassle rundt det. Ikke det spesielt? Ok. Skal vi dra... Er det spesielt da? Shut up! Skal vi dra til Kambodsja? Nei. Ja, la oss. Nå må du passe på, Tore, at ikke du ler så ironisk, og at du ikke trykker på trommeknappen før one-lineren er ferdig. Ja, var ikke så tidlig ute nå. Nei. Jeg har lyst til å ta en tysken, for jeg er den mest språksterke av oss i radioresepsjonen. Du, ta en tysken. Ja. Her gjelder det å følge med, for her går det fort i svinga. Det er ikke, jeg er ikke ferdig. Ikke nei, det var veldig bra levert. Nei, det er fra Ole Magnus. Eller SSBs one-liner-verksted. Nei, SSB. Shut up. Shut the fuck up. Wenn die Damen in Baden baden baden, baden die Herren auch. Oh! Ja da, altså når damene i Baden Baden bader, da bader også herrene. Nå må du passe på hjertet ditt, Tore, og på blodkarrene i ansiktet ditt. Nå har du ikke så fin hud i ansiktet lenger. Er du veldig rød? Ja. Skal vi ta en pause? Ta en pause nå. En pause, jeg har lyst til å ta en til, jeg tar en på engelsk. Den her er også litt avansert, bare følg med. Det er fra Stig Bjørnar. Hei Stig Bjørnar. Hei Stig Bjørnar. Følg med, folkens. What? Shut up. Ikke lev ennå. What does the dyslexic agnostic insomniac do? Hva som dere svarer? I'm the start to study. Yeah. Lies awake at night and wonder if there is a dog. Ok, nå må vi ta en pause, og du må drikke litt vann, Tore. Vi setter i gang melodien. Dette er Turboneggers Grand Prix-bidrag i 1998. Fuck the world heter den, eller FTW. Dette er radioresepsjonen på P3, og hvis du har en one-liner som du har nettopp laget, så send den til oss. 1987, kodord er resepsjon. Radioresepsjonen.